Mat fra andre kulturer. Verden blir stadig mindre, og mat som var eksotisk for 20 år siden, nå helt dagligdags. Men det fremdeles spennende å oppleve mattradisjoner fra andre land. Så hvorfor ikke servere indisk mat som et kulturtema? Kultur sammensatt av flere element. Mat og eting en viktig del av dagliglivet til alle mennesker. Historie, tradisjoner, miljø, råvaretilgang eller manglende tilgang påvirker maten vi et. Mat kan representere kulturforskjeller, til dømes pakistansk matkultur annerledes enn den franske. Hold musa over kartet for å se eksempel på mat fra ulike kulturer. Trykk på «Fortsett» for å fortsette e-forelesinga. Maten har innvirkning på livsform og kulturell identitet. Opp gjennom historien kan vi se hvordan kulturen har ført til store endringer i matvaner. Britene til dømes svært kjente for å være blant de første som brukte te i Europa. Men dersom vi går litt djupere, ser vi at te ikke kommer fra England. Dyrking og produksjon av te ikke tilpasset hverken miljøet eller været i England. Te kommer opphavlig fra India. Og britisk tedrikking et resultat av 100 år med kolonisering av India. I Norge har vi nå fått et nytt mangfold av råvarer og matretter fra forskjellige kulturer. Innvandringen fra Asia, Afrika, Europa og Sør-Amerika har ført til at nye matkulturer har spredt seg i norske heimer. Innvandrere ønsker å ta vare på matkulturen fra heimlandet. Øking i utlandsreiser har gitt inspirasjon til å produsere og ete nye matretter hjemme eller i restauranter. Dette har ført til at supermarkeder og butikker har fått et større utvalg av råvarer som tidligere ikke var kjente i Norge. Store internasjonale arrangement som VM i fotball, Melodi Grand Prix og de olympiske leikene har gitt inspirasjon til å prøve nye og fremmede matretter. Etterspurnaden fra det norske folket får butikkene til å skaffe og tilby råvarer fra fjerne strøk. Enkelte oppfatter dette store tilfanget av råvarer og matretter fra utlandet som en del av et kulturelt sjokk, noe som krever tilpassing. I Norge har vi innvandrere av over 150 forskjellige nasjonaliteter. Det kulturelle mangfoldet innvandringen skaper kan gi en rikere og mer variert matkultur, både i storbyene og på landsbygda, på samme måte som da den amerikanske hamburgeren og hotdog kom til Norge i 1960-årene. Konklusjonen at mat og eting en reell del av kulturen vår og påvirker ulike nivå i samfunnet, akkurat som andre kulturelement. De forskjellige kulturene møtes på matbordet.